God dagen! Endelig så har Loot Crate for november kommet. Det er virkelig på tide, for det, jeg skjønner ikke hva som skjer med Loot Crate for tida. Det er fryktelig tregt. Egentlig så sender de crata ganske tidsnok, som jeg har fått med meg i hvert fall. Det er ikke alltid jeg får sporing og sånn på dem, men ja, det er ikke det største problemet. Loot Gaming i hvert fall pleier å komme i begynnelsen av en måned, og nå de siste gangene så har det kommet i midten av måneden eller mot slutten av måneden, så jeg skjønner ikke helt hva som skjer. Loot Gaming har også kommet, hentet seg samtidig faktisk, så det gir jo ikke helt mening da den her skal komme mye før. Den unboxer jeg litt senere. Uansett da, vi åpner. Tema er etter det jeg har fått meg Magic, så nå får vi sjekke hva som er oppi. Det er en t-skjorte, som alltid. Og her står det, skal vi se, Become an Obliviator, recruiting now, every half moon of the month. Ok, det er cirka da jeg får loot crates. Every half moon, cirka. Nei, vet da, det ga ikke mening. Samme. Og så har vi pinnen, som alltid er med. Elder Scrolls Online logoen. Dette er jævlig kult, faktisk. Dette er noe, men seriøst. Hvorfor må jeg få meldinger og møkk og dritt? Ja, samme. Det er koselig, det er trivelig, julestemning. Også... Jo, dette her er faktisk av de kulere lootpinsa som jeg har fått, synes jeg. Fordi det er logoen til Elder Scrolls Online. Og det er et jævlig tøft spill, synes jeg. Samme av du sier, Martin. Så har vi en Q-fig. Den har jeg jo fått en delta fra før. Eller i hvert fall noen, jeg vet ikke hvor mange egentlig. Det er av Doctor Strange. Er det sånn der med... Ok, det er en sånn ene. Jeg husker ikke om det er det jeg har av Hulken og Deadpool fra før, eller om det er den samme som Batman og sånn. Jeg tror det faktisk er til Hulken og sånn. Uansett da, jævlig kult. Sånn har jeg en figur til av Marvel. Og Doctor Strange er jo faktisk ganske tøff. Jeg har ikke sett filmen enda, men jeg er ganske spent på den. Jeg har lyst til å se den. Så det. Tøft. Og så er det en bok, tannslag. Skal vi se. The Night is Dark and Full of Terrors. Ja, det stod selvfølgelig på andre siden. Så det er en Game of Thrones bok. Det ser ut som en sånn journal eller notisbok, eller hva man skal kalle det. Det ser ut som det er bildet av hun der Red Woman-dama på hver side. Bare at det er liksom gamle versjon og unge versjon. Spoiler for dere som ikke har sett Game of Thrones. Men har dere ikke sett Game of Thrones nå, da er det deres egen skyld. Så en tegneserie av Big Trouble in Little China og Escape from New York. Det er vel Kurt Russell-filmer. Ja, ser den der også faktisk. Dette ligner faktisk jævlig på Kurt Russell. Han der, ja, litt grann kanskje. Jeg kjenner ikke så veldig mye til dumme filmer, men da er det kult å få tegneserie uansett. Tegneserie generelt er artig. Og så er det den der... boka som alltid følger med, men jeg gidder ikke å bleie gjennom nå. Så det var det som var med denne gangen her. Likte lootpinnen veldig godt, fordi det er ellers også online, og den logoen er jævlig kul. Tøft å få noe gaming-relatert, absolutt. Også den boka der var kul, selvfølgelig. Men det aller tøffeste var Doctor Strange Q-fig. Det er alltid kult å få sånne figurer og sette opp i hylla som begynner å bli alt for full nå. Må snart ha en ny hylle faktisk. Så ja, det var min favoritt. Skriv gjerne hva du synes var kulest av tingene som førte med den måneden her. Legg et en like hvis du likte videoen. Så talas vi senere.